Hei, og velkommen tilbake. Det 15. desember, og det på tide med kapittel 15 av Snesøstre. Jeg skyndte meg hjemover. Hedvig hadde helt rett. Mamma og pappa hadde glemt alt som var fint med Juni. Hvordan hun lo, hvor mye morsomt hun sa, hvordan stemmen hennes steg og sank når hun pratet, hvor mye rart hun fant på. Kanskje ville det faktisk hjelpe dem å huske alle de gode tingene, ikke bare de triste. Det eneste bildet mamma og pappa hadde stående fremme av Juni var et gammelt skolebilde hvor hun så både genert og alvorlig ut, men jeg visste at det fantes mange flere hjemme hos oss. Jeg kom hjem før dem og begynte med det samme å lete. Jeg trakk ut kommodeskuffa, åpnet døra i gamle skap og lette nederst i den store gamle rotekista i stua. Til slutt fant jeg fotoalbumene våre i mammas arbeidsbord. Jeg dro dem frem og begynte å bla. Det spredde seg en god varme i magen. Vi hadde gjort så mye bra sammen, vi 5 i familien. Særlig vi barna. Jeg husker hvordan det kjentes å springe gjennom vannsprederen i gresset om sommeren, og sitte sammen i bilen, alle 3 med hvert vårt store is som dryppet ned på fanget, og suse nedover skibakkene om vinteren, mens vi konkurrerte om å komme først. Å ligge på skogens bunn, inne i hytta vi bygde sammen en vårdag når vi var i skogen, og se på sola som skinte gjennom greinene. Juni var den som først løp gjennom vannsprederen, som lurte mamma og pappa til å kjøpe is, som fant på at vi skulle bygge hytte, og bandt fast den største og tyngste greina mellom trærne. Jeg stanset til slutt ved et stort bilde av søstera mi. Hun hadde på seg en gul sommerkjole og lo mot den som tok bildet. Det var nesten så jeg kunne høre latteren komme ut av bildet. Den trillet, hvite trillende latterperler. Forsiktig løsnet jeg bildet fra albumet, så tok jeg dem ut og hengte det på kjøleskapet. I det samme gikk inngangsdøra opp. Det var mamma og Augusta. Jeg hørte dem holde på i gangen. Augusta sutret. Hun var sliten og trøtt etter barnehagen og ville ikke kle av seg selv. Tidligere, da hun var dynamitten, ville hun ha skreket helt til mamma ikke orket mer og gjorde det for henne, men nå bare klaget hun lavt og så ga hun seg og kledde likevel av seg, helt stille. Så gikk hun ut i stua til dukkene sine. Der satt hun og lekte uten en lyd. Mamma kom inn til meg på kjøkkenet. Hun rusket meg i håret slik hun pleide. Sa hei, slik hun pleide. Spurte hvordan dagen hadde vært, slik hun pleide. Så bråstoppet hun foran kjøleskapet. Langsomt hevet hun handa og pekte på bildet av Juni. Hvor kommer det her fra? Spurte hun, uten å se på meg. Albumet, sa jeg. Og hvorfor har du hengt det der? I det samme kom Augusta inn. Hun oppdaget bildet i handa til mamma. Juni, sa hun, og så smilte hun til bildet. For Juni på bildet var så glad som han liksom måtte smile tilbake. Men det så jeg tydeligvis ikke mamma. For nå snudde hun seg mot meg og sa veldig lavt og veldig alvorlig. Jeg vil ikke du skal fjerne noe fra albumene, Julian. Det var ikke noe, sa jeg. Det er Juni. Mamma snudde seg mot Augusta. Gå ut i stua igjen, du. Jeg må snakke litt med Julian. Men, sa Augusta, nå med en gang, sa mamma. Og Augusta pilte av gårde tilbake til dukkekroken sin, hvor hun satte seg stille ned for å leke igjen. Skal vi sette oss litt, sa mamma og pekte på kjøkkenbordet. Hun sa det som det var et spørsmål, men jeg skjønte at jeg ikke hadde noe valg. Kjære Julian, sa mamma, jeg forstår du gjerne vil at ting skal være som før. Ja, sa jeg. Men det kommer dem ikke til å bli, sa mamma. Jeg vet det, sa jeg. Og Juni kommer ikke tilbake selv om vi henger opp bilder av henne, sa mamma. Nei, sa jeg, men det var ikke derfor og jeg tror ikke noen ting blir enklere av at vi går rundt og har ansiktet hennes hengende overalt, eller at vi går på grava hennes hele tiden. Det var ikke overalt, sa jeg. Det var bare på kjøleskapet. Dessuten så er vi aldri på grava i det hele tatt. Vi må bare vente, sa mamma, så vil det nok bli bedre etter hvert. Det er i alle fall det de sier. Den siste tingen sa hun liksom mer til seg selv, uten å se på meg. Ja, sa jeg. Men kan vi ikke bare ha det ene bildet i hvert fall? Det kommer til å ta tid, sa mamma. Bare ett bilde. Vi må være tålmodige, Julian. Så reiste hun seg, bøyde seg over meg og ga meg en klem. Men det var en rar klem, ikke en ordentlig mammaklem, mer som en kopi av en klem. Juni lå fremdeles på bordet og smilte mot oss, men nå tok mamma bildet med seg inn i stua igjen. Jeg så i dørsprekken. Hun satte bildet tilbake i albumet der det hadde vært.
så la hun albumet tilbake i arbeidsbordet sitt og lukket skuffen. Jeg ble sittende. Jeg klarte ikke si noe. Igjen kjente jeg de dumme tårene presse seg på. Hele resten av dagen lå de liksom og trykket i brøstet. Jeg klarte ikke å si noe da vi spiste middag, og ikke etterpå heller. Jeg klarte nesten ikke å få ned maten. Men det var det visst ingen som merket, for alle var bare stille, som vanlig. Til slutt gikk jeg opp på rommet mitt. Jeg ble stående midt på gulvet og svelge og svelge. Jeg ville så veldig gjerne at klumpen skulle bli borte, men den ble ikke borte. For det kom til å ta tid, sånn som mamma hadde sagt. Dumme Hedvig, tenkte jeg plutselig. Hun var alltid så glad. Hun trodde at allting var så enkelt. Og det var det jo for hun som bodde i det store, koselige huset hvor det allerede var jul i alle rom, og alle sikkert bare var kjempeglad og lo hele tiden. Men hun tok feil, tenkte jeg. Hun skjønte ingenting av hvordan det var hjemme hos oss. Ingenting! Jo mer jeg tenkte på det, jo sintere ble jeg. Og klumpen i halsen ble ikke et fnugg mindre. For det var 3 dager igjen til jul. Bare 3 dager, og ingenting kom til å ordne seg hjemme hos oss. Det kom faktisk ikke til å bli ordentlig jul i det hele tatt. Det var kapittel 15. Kom tilbake i morgen, så skal du få kapittel 16.